Det er sak nummer to. Det er høring, forslag til lovendring vedrørende bruk av offentlig tilskudd og foreldrebetaling i ikke-kommunale barnehager. Og dette er jo en sak i forbindelse med at kommunen har overtatt finansieringsansvaret for barnehagene. Og her er det snakk om å likebehandle, og det er også snakk om å ha en viss kontroll på bruk av offentlige ressurser, og også sikre likeverdig kvalitet i alle de barnehagene vi har. Komiteen har en saksordfører, Synnøve Osmundsen, som skal legge fram komiteens innstilling. Vær så god. Takk. Ordfører, saken gjelder regulering av bruk av offentlig tilskudd og foreldrebetaling i ikke-kommunale barnehager. Og det foreligger, som nevnt, et høringsnotat fra Kunnskapsdepartementet med forslag til endring i barnehageloven med utfyllende regler i forskrifter. Komité for oppvekst er opptatt av å sikre at barnehagesektoren i Asker skal bestå av seriøse aktører som vil bruke offentlige midler til drift av barnehager av høy kvalitet. Det store flertallet er seriøse aktører og utgjør en veldig viktig og mangfoldig tilskudd til kommunens egne plasser. Pengene som bevilges til barnehager i Asker skal komme barna til gode, og dette er også fundamentet for høringsnotatet fra Kunnskapsdepartementet. Fra og med 2011 er de ikke-kommunale barnehagene underlagt rammefinansiering, og en gradvis opptrapping av tilskuddene vil innebære at de innen 2014 skal motta samme tilskudd som de kommunale barnehagene. Høringsnotatet viser til en klar trend mot en stadig større profesjonalisering av barnehagesektoren, og dette er også tilfellet i Asker. I 2011 var andelen kommunale barnehager 44,2%, mens andel ikke-kommunale var 55,8%. Komité for oppvekst stiller spørsmål ved i hvilken grad kommunen under dagens regelverk kan være trygge på at pengene fortsatt vil komme barna til gode i en bransje bestående av stadig mer profesjonelle aktører. I Asker har det for eksempel blitt stilt spørsmål ved høye husleier og besparelser på personalområdet. Komité for oppvekst ser at dagens forskrift om likeverdig behandling ved tildeling av offentlig tilskudd til ikke-kommunale barnehager er mangelfull på flere områder, og mener at det er behov for et regelverk som er med på å sikre rett bruk av midlene. Samtidig som at komiteen er enig i at pengene skal komme barna til gode, skal regelverket også legge til rette for at ikke-kommunale barnehageeiere kan drive en forretningsmessig drift med rimelig fortjeneste av sin virksomhet. Formålsbestemmelsene og krav til regnskapsdokumentasjon som foreslås for barnehageloven, har paralleller med andre lover eller alle andre lovforankrede tilskuddsordninger på Kunnskapsdepartementets område, slik som privatskoler og fagskoler. Komiteen støtter forslaget til ny økonomiforskrift i barnehageloven slik den foreligger, og støtter Kunnskapsdepartementet i at klarere hjemler for innsyn og kontroll, herunder et tydeligere regelverk for dokumentasjon, vil gjøre kommunens arbeid med oppfølging av ikke-kommunale barnehager enklere. Videre er komiteen positiv til at forslaget tar høyde for mangfold av aktører innen barnehagesektoren hva gjelder organisasjonsform og størrelse. Forslaget til regelverk fremstår som tydelig, ryddig og hensiktsmessig både for kommunene og barnehagene. Når det gjelder spørsmål om kompensasjon for økonomiske og administrative konsekvenser, så innser komiteen at innføringen av det nye regelverket og oppfølgingen det vil kreve vil i en overgangsperiode trolig medfører en del merarbeid som komiteen mener det bør kompenseres for. Avslutningsvis vil jeg bare si at Komité for oppvekst har vurdert høringsnotatet fra Kunnskapsdepartementet med forslag til endringer i barnehageloven med utfyllende regler i forskrifter, og komiteen støtter viktigheten av at finansieringsansvaret som kommunen nå har følges opp med et regelverk som i større grad gir kommunen muligheter til å inndra offentlig tilskudd og foreldrebetaling dersom midlene ikke brukes i tråd med formålet. Takk skal du ha. Er det noen som ønsker ordet til saken? Det er det. Da kan jeg gi ordet til Horni. Takk, ordfører. Arbeiderpartiet mener vi må ha gode kontrollordninger for å sikre at offentlig tilskudd og foreldrebetalingen til barnehagene brukes til barnas beste. I tillegg er vi opptatt av at vi må ha klare kriterier for at barnehager skal kunne beholde sitt overskudd. Vi er opptatt av at barnehagene skal ha god kvalitet. Vi er kjent med at noen barnehager ønsker å ta ut overskudd. For oss er det viktig at barnehagene har en sunn økonomi. Derfor mener vi at overskuddet prinsipalt må settes i en buffer og benyttes til å opprettholde realverdier som bygningens verdi og standard.
Det bidrar til god kvalitet for barna våre. Arbeiderpartiet støtter komiteens innstilling. Takk. Takk skal du ha. Da er det ikke flere som har bedt om ordet til saken, og det foreligger da en enstemmig innstilling fra komiteen, og vedtaket lyder at Asker kommune sender høringsuttalelser slik det fremkommer i vedlagte høringsnotat. Ingen som da går imot vedtaket? Det er enstemmig.